Da skal vi begynne å skrive en fagtekst om temaet. Og da har vi laget oppgaveteksten «Hva kan du se på himmelen en mørk kveld?» Og når vi skal skrive denne her, så har vi satt opp tre krav. Og det har litt med hva vi har jobbet med tidligere. Det skal være en innledning. Det skal vi jobbe med. Det skal være en avslutning. Og vi skal bruke fagspråket som du har jobbet med i tankekartet. Og det som også er viktig å tenke på når vi skal skrive, dette har vi snakket om før også, er at vi må tenke oss hvem er det vi skriver til. Det er viktig å tenke på. Og den som skal lese teksten her nå, det er en person som ikke kan så mye om det temaet her som det dere kan. Hva kan du se på himmelen en mørk kveld er en god skriveoppgave fordi at den er først og fremst veldig åpen. Og så er den konkret for elevene ved at den er veldig nærliggende, at de kan gå ut og se på nattehimmelen selv. I tillegg så skaper den en del undring. Den gir muligheter i tankeprosesser, hvor elevene kan tenke seg både mulige og umulige scenarier i verdensrommet. Da skal vi forberede oss inn mot fagtekstskrivinga, og da skal vi lage oss et tankekart som vi skal bruke til støtte for skrivinga vi skal gjøre etterpå. Og da skal vi starte med nattehimmelen i midten. Så da kan alle sammen bare lage den midtbiten og skrive nattehimmelen midt i. Da skal vi begynne å utvide tankekartet, og da vil jeg gjerne ha noen forslag på hva er det vi kan se på nattehimmelen da? Stjerner. Stjerner, det må vi få på oss som et første begrep. Denne klassen her er veldig vant til å arbeide med tankekart. De er vant til å sette det sentrale temaet i midten og strekke ut eksempler og temaer fra dette hovedtemaet og videre utover i et tankekart. De er også blitt gode på å strukturere det ved hjelp av farger og linjer, som gjør at de får en god oversikt og får god informasjon til å kunne jobbe videre med temaet. Er det noe annet på nivå 1 vi kan se på nattehimmelen? Iselin? Planeter. Planeter må vi ha med. Først og fremst så har tankekartet en funksjon i at den blir en sterk støtte, og det blir en ramme for den skrivingen elevene skal gjøre. Den gir elevene konkrete ord å jobbe ut fra, og konkrete begreper de vet de skal ha med seg i temaet og i skrivingen. En utfordring i en sånn type fagskriving er at elevene har problemer med å avgrense skrivingen sin. Da er tankekartet et godt redskap til å la dem få plukke ut elementer og deler derfra, til å forholde seg til dem gjennom hele skrivingen. Da har vi fått et bra bakgrunnsstoff for det vi skal skrive. Det er en fin støtte til fagtekstskrivingen. Hvis dere også velger for eksempel å skrive om en planet, så kan det være nok å velge en planet. Det kan være nok å skrive en side om det. Man kan, i hvert fall på noen av planetene kan man finne mye informasjon. Hvis ikke, så kan man velge noe litt større temaer, men altså ikke alt. Og jeg skal godkjenne hva dere velger å skrive om, og kan fortelle dere om dette blir for mye eller blir for lite.